målsetningsprosess som er meningsfullt for de utøverne som skal delta der, og at det ikke bare skal være høyere enn forrige gang. Det blir for enkelt. Masse flott idrettshistorie i disse tallene. Det kan dere lese om i rapporten. Evaluering i OL. Som sagt er det Helge som har... Evaluering i OL. Som sagt er det Helge som har stått ansvarlig for dette. Vi planla, dette står i rapporten, vi planla og gjennomførte evalueringen både for OL og PL helt etter de... planla og gjennomført helt etter det som vi hadde tenkt på forhånd. Det har gått sånn som det skal. Og så har vi kommet frem til 4 aksjonspunkter i evalueringen. Vi skal fortsette å følge Olympiatoppens strategiske utviklingsplan. Den har vist seg å være god og funksjonell. Og er nok en suksessoppskrift. Den skal ikke være statisk selvfølgelig. Den skal være dynamisk og skal videreutvikles. Men vi skal følge strategien igjen. Vi skal videreføre de best forberedt prioriteringene som dere så nettopp. Og så må vi tydeliggjøre 4-årsløpet. Der kommer den kartleggingen inn som dere har lagt merke til de siste par årene. Jeg kom inn i samspillet med Olympiatoppen. Det er for å tydeliggjøre 4-årsløpet både hos oss selv i Olympiatoppen og ikke minst sammen med Olympiatoppen. Det er for å tydeliggjøre 4-årsløpet både hos oss selv i Olympiatoppen og ikke minst sammen. Spillet med dere, og at vi skal bli bedre kjent på hvordan er det vi tenker, hvordan er det vi organiserer. Så skal vi fortsette å forsterke fokuset på fellesskapet, og så må vi effektivisere intern møtestruktur i forberedelsene. Det har blitt litt for mye parallellkjør denne gang. Og så har vi noen dilemmaer som vi bare vil løfte fram. Finansiering, Kato er inne på det, paraidretten er veldig i stor grad finansiert over post-4-midlene, og gjennomføringen av Paralympics er nesten utelukkende post-4-midler. Når det gjelder den olympiske idretten, så er i snitt av de som gjør det best, mer enn 80% markedsfinansiert. Så strategien i Norge for toppidrett er markedsbasert, i tillegg til anlegg og post-4, som er oss. Og de pengene vi veldig glad for. Men vi ser at for å få 39 medaljer og 14 gull, så er det ganske mange andre som må delta i den dugnaden for at det skal kunne skje. Og så har vi utøverfinansieringen, som er rett ut i Aftenposten i dag, for de som har fulgt med i resten. Vi har en jobb å gjøre på å sikre gode finansieringsmuligheter for utøverkarrierer. Og så har vi problemer med sommeridrettene, som har så lite penger. Og for å lykkes med målsettingen om større bredd i toppidretten, så er vi nødt til å få bedre finansiering på sommeridrettene. Og det må være troverdige sportslige opplegg som man vinner. Så enkelt er det. Ellers så klarer man ikke å være best forberedt. Og da er det noen andre som er bedre forberedt, og da vinner de. Anlegg, så spør jeg da, hva er det i vår modell som gjør at når jeg kjører opp til Gardermoen her, så bygges det en at... Når jeg kjører opp til Gardermoen her, så bygges det en Lørenskog vinterpark. De begynte planleggingen lenge etter at det store prosjektet Campus Sognsvann var ferdig regulert. Og mappen lå klar om vi kunne begynne å bygge. De begynte planlegging og regulering og etter den planen var klar, og de bygger nå. Og vi leide etter noen millioner og fortsatte å lage et forprosjekt. Så prøvde vi å få et OL, det snublet vi også. Hva er det som skjer når vi skal ta store løft? Hva er det med vår organisasjon som gjør at vi ikke får det til på en god måte? Og så er det mulig å motbevise det ved å få opp Campus Sognsvann i en fart. Så det er hovedslogan fremover. Vil Norge toppidrett? Stor nasjonal dugnad er nødvendig for at vi skal ha flotte tall å rapportere på etter Tokyo. Takk for oppmerksomheten.